Ja, nå er det fullt julekaos rundt meg, men jeg tenkte at jeg skulle lage en YouTube-video med slangene mine. Dette er Kiki, og hun er født i juli, så hun, og nå er det desember, så hun er liksom ganske baby. Og det som er med henne, hvis du ser veldig nøye nå, nei, det går faktisk ikke an å se på kamera. Men hun har litt sånn blå, slørete øyne. Og det betyr at hun skal bytte skinn innen en uke. Og nå kan hun ikke se så godt, så hun er litt skeptisk og forsiktig. Og da liker jeg veldig godt å kose med dem, for da er de ikke så ville. Da skal de liksom ikke stikke av. Så hun har jeg fôra veldig bra. Altså, hun er den eneste jenta jeg har. Og hun må bli Vet du, det folk ikke vet om slanger, eller som overrasker mange, er at det er jentene som blir størst. Så denne bitte lille greia her, hun kan bli 2 meter lang. Og når hun veier 1500 gram, altså 1,5 kilo, da kan jeg pare henne. Og jeg skal pare henne med Cæsar, som er mitt siste slangekjøp, som vi skal se på etterpå. Og hun kommer til å få veldig fine barn med Cæsar. Og grunnen til det er at hun har flere gener i seg. Hun er en engi... Herregud, nå glemmer jeg det. Jeg har papirer her, da. Engi Ivory. Og en ivory er en super det vil, altså dette er veldig sånn nerdete, men hun, altså det betyr at de har to av samme gener. Så hun har liksom tre gener, kanskje fire. Litt usikkert. Og så skal hun da pares med Cæsar, som er nede, og han er en butter, banana butter, også kalt Pandora. Og han er gul. Så alle de genene til sammen, det blir mange veldig morsomme slanger. Og de blir gule. Og gule slanger er kjempefine. Og så er det veldig mange som lurer på om de biter, og liksom om de er giftige og sånn. Og det er de ikke. De er kjempesnille. Kongepyton er den mest populære slangen, fordi den er Se! Den er så søt og snill og bare nysgjerrig og gjør ingen vondt. Og veldig bra hvis du har barn. Barn Datteren min elsker slangene. Hun sitter og ser på TV med dem, og det er ikke farlig. De har ikke giftet seg. De biter ikke, og om de biter, så gjør det ikke vondt. Men dette er min minste slange. Jeg har jo en kjempestor en under her, men det er fortsatt ikke den største, fordi at han er en gutt. Og guttene blir ikke så store. Så den er litt over 1 meter, mens den da kan bli 2. Så nå skal vi Jeg tror vi først skal hilse på Maui, som er den største. Den har bare ett gen. Det er en fire. Jeg kommer nok ikke til å pare den med henne. Vi får se. Men han er først og fremst for å lage smykker. Da skal vi se på den store slangen. Den er 3 år og fullvokst. Nå aner jeg ikke hvor den er. Ser ikke ut som den er der. Nei, den er her. Skal vi se. Jeg setter på pause. Ok, han er her. Så lett å få den her. Dette er den største jeg har inntil videre. Han har ikke så mange gener, så han ser ganske normal ut. Normal, det vil si at normaler har bare ett. Altså Men den er ikke helt normal. Den er en fire, så den er en morf.
som vil si at den har den liksom blandet med noe annet. Ja, nå skal ikke jeg herje så mye med han. Han er veldig glad i å utforske. Åja, vet du hva? Det er første gang han bare har gått inn i buret sitt igjen. Men altså, den er jo ikke så stor. Den er 1,5 meter. Og... Nei, ikke 1,5. Litt over 1 meter. Og Kiki kommer altså til å bli... Ja, nå går den inn i den andre hula si. Nå er jeg på verkstedet mitt, hvor jeg lager smykker og slangeskinn. Så dere kan sjekke ut majesteten.no hvis dere vil se på smykken jeg lager. Men her har vi Cæsar. Nå bruker jeg teip, fordi... Det er en hjemmelaget terrarie, mens de er små. Og så når de blir litt større, så skal jeg kjøpe det ordentlighet. Selv om dette fungerer ganske perfekt. Denne her er ganske hissig, så vi får se om den har lyst til å komme ut. Jeg tror den liker å ligge her, vet du. Når han først bare blir tatt ut av buret, så er han veldig søt. Nå lå han veldig grei til, med hodet sånn oppi der, så da, oi, se, litt sånn redd. Men det får vi til. Sånn. Dette er Cæsar. Jeg er utrolig glad i han, fordi han er utrolig, ja, nå ser du det. Han har blå øyne. Han har ganske blå øyne, slørete øyne, så han skal bytte skinn. Og en annen ting som... Og så ser du han er litt rosa bak her. Det er også et tegn på at de skal skifte skinn. Men han er jo ellers veldig gul. Nydelig. Altså det er en grunn, det er grunnen til at jeg kjøpte han her. Altså han har bare de fine fargene. Og herregud, han er så fin. Og han er 1 år, så han er ikke fullvokst. Men han blir sånn cirka like stor som... Oi, nå har du krøllet hodet ditt godt. Han blir cirka like stor som Maui, som dere så i sted. Ser dere at han har hodet i sånn S? Det ser ut som en S. Det betyr at han er litt redd. Han er ganske skeptisk. Denne. Vanligvis så er øynene hans krystallklare. Og de er litt grønne. Og han har definitivt de fineste øynene av alle slangene. Men nå er han blå. Slørete og blå i øynene. Og det betyr at han straks skifter skinn. Nå flikker han ikke så mye med tunga. Det betyr at han er skeptisk. Ja, nei, det ser bra ut. Men altså, nå ser jeg her. Nå blir jeg veldig skiten. Han er så fin. Herregud, han er så fin. Jeg er så glad i han. Altså, en av grunnene til at jeg er så glad i han er at jeg vet at han er redd. Han er veldig redd, og se, nå flikker han masse med tunga. Det betyr at han har det bra. Så en av grunnene til at jeg har blitt så glad i han er at han var så redd og utrygg i starten. Men så har han blitt så trygg og fint hos meg. Og da blir man liksom tilknyttet i større grad da. Lillers. Men du skal få lov til å gå inn hvis du har lyst. Men så er han faktisk veldig nysgjerrig. Når han først bare kommer seg ut, så er han kjempenysgjerrig. Så altså, han liker å utforske og være rundt halsen min og kose og sånn. Han elsker det. Jeg tror han liker det bedre enn de andre. Han må bare føle seg trygg. Men nå skal jeg faktisk slippe deg inn. Og så håper jeg at dere har fått en liten innføring i slanger. God helg!